Det er alt som mange når vi husker om. Det mån til det tog vi nå livet i. Enda togjen, frafallet og alt det her. Lovløse, godløse. Og falslære og folk drukken av heimen og alt det der forskjellige. Og i mån til tar Guds menn i Bibelen, hvordan tar våre ta i for sine falske. Jeremia, Esekiel, profetene, ja. Således vil jeg hava vært i for mine falske nå i Jesu tog, ta i alt vil oppgjørst, ta i alt vil hukte et, og i bakspeitlen. Det så ikke øyene kvar tryggvande menn, drukner av heimen, du veist. Da der møtas, så det bare altså, fest og ballada, det er bare later og later og later og later og later. Fortell han gå at træt, var du her og hørte du det, og så videre. Hatt det som man ser, tjøkningskengkante. Og hva sier Bibelen når hun sier at vi skulle være edru og vætjen og være væren og ikke være vittløyt og sånne, ikke? Og hva gjør det profetene? Tar sånne profetene, tar rundt å trygglast vi falske, juga deg og avværa deg. Og til særlig imot til at dette falske her, eller førjer skal ha idesfyrir å være kristi, det vil navn Kristi, men det vil hørst år i at for å vite om Jesus og evangeliet nå i 1000 år. Særlig enn jeg nå sørste 100-200 år, ja. Og det stender skriva at verda til Amos at Gud vil fære strengare vid sine falske som han har kjent. Det som har kjent han vil fære strengare vid tøymon. Tøy at jeg vet at gjøre godt, men ikke gjøre det. Ta det til synd. Nå, så det kanskje en alvarsammer med men det var det vel av. Og det vil det være. Tog at en smølande djekkaskorstor, og nå Jesus sørste tog, som ikke vil tale at det vil det ikke være. Og man så sammen vi øren og akkurat kontroversielt vil ta seg om, så sier man, nei, nå må jeg være med hva det sier. Hva var det ikke sannlagen? Var det ikke sannlagen, tusen måten tryggvande med over? Og hva kan du ikke si han? Nå, hva det du røyner etter? Således når folket det, særlig politikerne, tar så kraugutter som jeg vet ikke kvett. Tar snuner, snifundier, tar ikke åpner og ærlier. Ja, og hva sier til aller fleste? Anker det som kunne være til, og tar stålige på. Så at velge noe rett og kvall til tryggvande folk. Vele du en flokk. Så det ikke stål en person, men et annet også en stål en flokk. Vel du en mann eller en person i en flokk, til de sambandsflokken noen. Som nå blevet så utvattnet av og godleiser og stendig iverhøver ikke vid de sibunnen og virene, iverhøver ikke. Og til å se kristne politikere må flytte seg ut igjen. Men så det som fer inn i her likevel. Og det særlig at høyre som ikke nøy, jeg må ikke si noe, nå må jeg passe på. Det avdukker til å spilt av hjertet. Når jeg vil si at det stolet du tog, så bærst du til oppe. Så har du blåa til hånden. Og lorst. Reivar av lorst. Og blå fra slakta av en avfødt bøtten. Hva gagnes der?
Det gagnes til ta å døme deg. Hva får du ta å si? En sannur kristne personer veler etter tom kristne virunum. Tom kristne virunum. Sjálvande. Ja, annars god ikke av traunen, ja, hans hjärsta til så einfalt som det. Skal du velja hvordan førjar skulle styrast og det eneste du hokser om velferd, så mamman av traunen ut i hjärsta. Men vel då en politiker som vil styra vil arbeide for at styra landet og rett imot Guds år, så god at hun hjärsta. Politikker og trygg kunne ikke skiljast et. De heva vust vi kvart anna gjerra. Sart du vid hava krossmerkje i flaggen. Tog vid og kristi land. Snakker så om kristna nationalism, ja, vi en kristen tjau. Sart du alt vil stigmatisera og spilt ut og gjørs til nekka ønt ut det. Alt som godt vil kalla ønt. Til her du skal vita og tåra standa. Kom nu røyste og statt og Jesu navnet. Jesus signe til tess. Amen.